kunne vært mye verre. Det kunne vært en fra Arendal. Men de er stolte som haner over bysbarnet Tine Sundtoft, reservekommunestyret i Lillesand. Ikke minst pappa Christian, som var spent til det siste. Så var det jo litt artig at det stod på nyheten i går kveld at de hadde klart 17 av 18, men den 18. Var, kunne ikke finne ut av, så det var en siste sted i lakk. Christian Sundtoft har ikke alltid vært like politisk enig med sin datter, for i 1993, da han var leder av Aust-Agder Høyre, fikk han kamp om vervet av nettopp Tine. Shake hands. Jeg hadde gjort hele tiden, så vi hadde ikke hatt noe problem. Den nye miljøvernministeren går fra stillingen som fylkesrådmann i Vest-Agder. Hun har vært regiondirektør i NHO, og på Sørlandet er hun både anerkjent og nesten elsket. I hvert fall av ordføreren i Lillesand. Ja. Det er stort. Dermed gikk flagget til topps utenfor rådhuset. Det er helt stille. Det er ikke likt med Tine. Det skulle vært en liten vindkule.